Leksjon 1. Den perfekte dagligvarelisten. Jeg så spent på matlagingshelgen vår. Meg også. Dette vil bli en herlig opplevelse. Og mye vann også. Hydrering viktig. Jeg vil legge det til listen min. Har du noen spesifikke oppskrifter i tankene? Ja, jeg tenkte å lage en deilig grønnsaksrør. Det høres fantastisk ut. Hvilke grønnsaker vil du inkludere? Jeg planlegger å bruke paprika, brokkoli og snapperter. Utmerkede valg. De vil legge til livlige farger til retten. Hva med deg? Hva skal du lage mat? Jeg tenker på en forfriskende salat til den. Det vil utfylle steken perfekt. Jeg må ta litt salat, tomater og agurker da. Flott idé! Disse ingrediensene vil gjøre det sprøtt og smakfullt. Jeg vil også se etter noe knasende, som nøtter eller frø. Et fantastisk tillegg. De vil legge til tekstur og ernæring. Apropos ernæring, bør vi se etter friske urter? Ja. Frisk basilikum eller koriander kan heve begge rettene. Ferske ingredienser gjør alltid en forskjell. Faktisk. Å lage mat med ferske råvarer virkelig hyggelig. Og det får frem de beste smakene i måltidene våre. La oss ikke glemme å se etter noen krydder for å forbedre oppskriftene våre. Absolutt. Litt krydder går langt. Her et morsomt matlagingseventyr fremover. Leksjon 2. Planlegg den perfekte turen. Jeg hørte at du trenger hjelp med reiseplanene dine. Jeg planlegger en tur til London neste måned. Det høres spennende ut. Har du vært før? Nei, dette blir mitt første besøk. Jeg vil se alt. En fantastisk ambisjon. Hva dine must-see-attraksjoner? Jeg vil definitivt besøke British Museum. Fantastisk valg. Gjenstandene der virkelig fascinerende. Gleder meg også til å se Tower of London. Historien der fengslende. Har du vurdert en guidet tur? Det en god idé. Jeg vil lære alle de interessante historiene. Og hva med å prøve litt lokalmat? Absolutt. Jeg har hørt at fish and chips et must. Ja, og ikke glem å prøve en tradisjonell engelsk frokost. Jeg kan ikke vente. Når vi snakker om mat, hva annet bør jeg utforske? Du kan like å besøke Borough Market for sine forskjellige tilbud. Det høres herlig ut. Jeg elsker å prøve forskjellige retter. Du finner mange fantastiske matboder der. Denne turen begynner å høres mer og mer deilig ut. Og har du tenkt på hvordan du kommer deg rundt i byen? Jeg har tenkt å bruke tuben, selvfølgelig. Det virker effektivt. Faktisk. T-banen praktisk for å komme til forskjellige attraksjoner. Jeg må gjøre meg kjent med kartet før ankomst.
En god idé. Det vil gjøre navigering enklere. Takk for tipsene. Jeg føler meg mer forberedt allerede. Når som helst. La oss fortsette å diskutere planene dine til du drar. Leksjon 3. Eventyr på himmelen. Se på den luftballongen som driver sakte over kløften. Det er vakkert. Jeg skulle ønske jeg kunne oppleve det. Tenk deg utsikten der oppe. Det kan imidlertid være ganske skremmende. Spesielt med tanke på at det er over en bunnløs kløft. Nøyaktig! Hva om noe gikk galt under flyturen? Du mener som en lekkasje som utvikler seg i ballongen? Nettopp! Det vil absolutt gi et nivå av spenning, ville det ikke? Spenning eller panikk. Jeg ville føle hjertet mitt slå. Jeg antar at passasjerene ville ha litt historie å fortelle. Ja! Vi fløt over en kløft og stupte nesten. Ganske den dramatiske fortellingen. Jeg lurer på hvordan de ville reagere. Ville de være livredde eller begeistret? Sannsynligvis en blanding av begge deler. Adrenalin kan være ganske oppkvikkende. Jeg kan se for meg at de ler nervøst mens de holder fast. De ville definitivt skape nye vennskap i det prekære øyeblikket. Vi overlevde den store ballonglekkasjen sammen. Det kan være deres motto. Det ville være en minneverdig måte å knytte bånd på, helt sikkert. Jeg setter pris på spenningen ved eventyr, men det kan være for mye for meg. Enig. Jeg foretrekker eventyrene mine litt mer jordede. Som å vandre eller utforske en ny by, kanskje? Ja. Litt mindre risikabelt, men fortsatt spennende. Og mange historier å dele uten ballongdrama. Nøyaktig. Her er eventyr på Terrafirma. Leksjon 4. Finurlige overbevisninger. Hørte du om Susans siste uhell? Nei, hva skjedde? Hun trenger en krone for skoen sin. En krone for skoen hennes? Det høres rart ut. Vel, hun tror det vil gi henne lykke til. Interessant. Jeg ante ikke at hun var overtroisk. Det er hun. Det er en av hennes sære tro. Jeg lurer på hvor den ideen kommer fra. Jeg tror det stammer fra gammel folklore. Fascinerende. Har du noen sære oppfatninger? Ikke spesielt, men jeg unngår å gå under stiger. Det er en klassisk en. Det er lurt å være forsiktig. Hva med deg? Noen overtro som du følger? Jeg banker alltid på tre for å unngå uflaks. En god praksis. Det virker ufarlig nok. Absolutt. I tillegg gir det meg trygghet. Jeg kan forstå det. Overtro kan være trøstende. Og de legger ofte litt moro til livet, gjør de ikke? Det gjør de absolutt. Litt magi i våre daglige rutiner. Jeg tror jeg kan gi Susan en krone for lykke til.
En gjennomtenkt gest. Det kan lyse opp dagen hennes også. Jeg håper det fungerer. Hun kunne trenge litt flaks med sin travle timeplan. Ja, livet kan være utfordrende. Alle setter pris på litt hjelp. Det er sant. Her er Susan som finner sin heldige krone. Og til oss alle som omfavner særegenheter som gjør livet interessant. Leksjon 5. Smarte forretningsstrategier. Når vi planlegger virksomheten vår, bør vi vurdere konkurransedyktige priser. Jeg er helt enig. Vi må imidlertid også legge vekt på merverdi. Nøyaktig. Bare å ha lave priser garanterer ikke suksess. Rett. Kunder ser etter kvalitet og fordeler, ikke bare et røverkjøp. Hvilke merverdier kan vi tilby for å differensiere oss? Kanskje vi kan inkludere gratisfrakt eller personlig kundeservice. Det er gode ideer. Personalisering kan skape en lojal kundebase. I tillegg kan vi gi produktgarantier for å bygge tillit. En garanti viser tillit til tilbudene våre og beroliger kundene. Absolutt. Det gir dem beskjed om at vi står ved produktene våre. Et annet alternativ kan være å pakke produkter for en bedre avtale. Det vil absolutt øke opplevd verdi. Kunder elsker å føle at de får mer for pengene sine. Faktisk. Vil du også vurdere lojalitetsprogrammer? Ja, å belønne gjentatte kunder kan øke engasjementet ytterligere. Det skaper en følelse av fellesskap rundt merkevaren vår. Og det kan også føre til munn-til-munn-henvisninger. Nøyaktig. Fornøyde kunder blir ofte våre beste annonsører. Vi må sørge for at vår prisstrategi gjenspeiler både kvalitet og service. En solid balanse vil posisjonere oss sterkt i markedet. La oss vurdere konkurrentene våre for å se hvordan vi kan forbedre dem. God idé. En konkurransedyktig analyse vil hjelpe oss med å avgrense tilnærmingen vår. Her er å lage en vellykket forretningsstrategi sammen. Leksjon 6. Prøver gjennom tid. Har du noen gang lest om prøvelsene i historien? Ja, det var fascinerende, om en skremmende praksis. Det var flere forskjellige typer av disse forsøkene, var det ikke? Faktisk, noen involverte fysiske utfordringer, som å gå på varme kull. Det er intenst. Kan du forestille deg frykten man må ha følt? Jeg kan knapt forstå det. Hva om du mislyktes i rettssaken? Innsatsen var utrolig høy. Feil betydde ofte alvorlige konsekvenser. Trodde de virkelig at disse rettssakene ville avsløre de uskyldige? Mange kulturer trodde at guddommelig inngripen ville beskytte de uskyldige. Det er forbløffende hvordan tro formet slike farlige praksiser. Ja, det var også forsøk som involverte vann, som å bli kastet i en elv. Det ble kalt vannprøvelse, ikke sant? Enten fløt de skyldige, eller sanksjoner uskyldige. Nøyaktig. Ganske dramatisk måte å bestemme ens skjebne på.
Det reiser så mange spørsmål om rettferdighet i disse tider. Det gjør det! Hvordan kan noen føle seg trygge under slike systemer? Jeg antar at det er en påminnelse om hvor langt vi har kommet når det gjelder rettferdighet. Et veldig godt poeng. Moderne systemer streber etter rettferdighet og bevis. Jeg er takknemlig for vitenskapelige metoder som erstatter de brutale forsøkene. Som jeg er. La oss sette pris på vårt eget rettssystem. Definitivt. Her er fremgang og slutten på arkaisk praksis. Ja! Må vi lære av historien, ikke gjenta den. Leksjon 7. Verdsatte minner. Jeg reflekterer ofte over tiden jeg tilbrakte alene med foreldrene mine. Disse øyeblikkene er virkelig spesielle. Hva husker du mest? Jeg husker at jeg fikk mye oppmerksomhet da jeg ble født. Og jeg kan forestille meg. Det er ofte tilfellet med førstefødte. Ja, de tok mange og mange bilder av meg. Har du noen gang følt deg som en kjendis i ditt eget hjem? Noen ganger, ja. Jeg har alltid vært sentrum for oppmerksomheten. Det høres fantastisk ut. Jeg vedder på at det fikk deg til å føle deg veldig elsket. Det gjorde det absolutt. Hva med deg? Hvordan var opplevelsen din? Jeg var den yngste, så søsknene mine fikk mest oppmerksomhet. Det må ha vært interessant. Konkurrerte du ofte om deres kjærlighet? Av og til, ja. Jeg ville finne måter å bli inkludert i deres aktiviteter. Smart. Hva slags ting gjorde du for å bli lagt merke til? Jeg lærte å fortelle vitser og utføre små sketsjer. Det høres herlig ut. Fungerte det med å få oppmerksomheten deres? Absolutt. De elsket det, og jeg nøt hvert minutt. Det er utrolig hvordan søsken kan skape bånd gjennom moro. Ja! Disse minnene blir med deg for alltid. Morsomt hvordan barndommen vår former hvem vi blir, er det ikke? Faktisk. Jeg setter pris på de øyeblikkene og latteren vi delte. Her er for å mimre om barndomseventyrene våre. Leksjon 8. Reisedrømmer. Hvor planlegger du å reise neste gang? Jeg tenker på å besøke Paris. Lysets by. Det høres helt fortryllende ut. Det gjør det ikke. Jeg har alltid drømt om å se Eiffeltårnet. Du må! Det er et må-se-landemerke. Har du vurdert når du skal dra? Jeg sikter mot våren. Været er vanligvis ganske nydelig da. Perfekt tid. Blomstene vil blomstre og legge til skjønnheten. Jeg kan allerede forestille meg piknik foran tårnet. Det høres herlig ut. Hva mer vil du se mens du er der? Jeg vil definitivt besøke Louvre. Jeg kan ikke gå glipp av å se Mona Lisa. Ja, det er et av de mest kjente maleriene i verden. Jeg vil også vandre gjennom Montmartre og utforske Charmen. Det er et så pittoresk område.
Kunstnerne og kaféene skaper en fantastisk atmosfære. Og la oss ikke glemme å unne oss croissanter og macarons. Absolutt. Du må prøve en nybakt croissant fra et lokalt bakeri. Jeg vil. Mat er en stor del av den parisiske opplevelsen. Har du planer om å lære noe fransk før turen? Jeg håper å plukke opp noen grunnleggende setninger. En liten innsats går langt. Faktisk. Folk setter pris på det når du prøver språket deres. Nøyaktig. Jeg vil få kontakt med lokalbefolkningen mens jeg nyter kulturen. Det høres ut som om du har en godt avrundet plan. Jeg er spent. Denne turen blir uforglemmelig, det er jeg sikker på. Her er ditt kommende eventyr i Paris. Leksjon 9. Revolusjons stemmer. Det er utrolig å lære om de brennende talene fra den revolusjonære tiden. Faktisk, en virkningsfull figur var Patrick Henry fra Virginia. Ja, han er kjent for å snakke mot det britiske styrets tyranni. Hans ord resonerer selv i dag. Gi meg frihet, eller gi meg døden. Absolutt. Den setningen antente lidenskap og besluttsomhet blant kolonistene. Tenk deg motet det tok å stå opp og kreve frihet. Det var dristig. Hans tale var et vendepunkt i amerikansk historie. Det samlet folk til å kjempe for sine rettigheter og uavhengighet. Hva tror du inspirerte Henry til å snakke slik ut? Jeg tror det var en dyp følelse av rettferdighet og et ønske om frihet. Hans overbevisning utløste en bevegelse som forvandlet en nasjon. Det er fascinerende hvordan ord kan motivere så mange mennesker. Ja, en enkel tale kan endre historiens gang. Jeg lurer på hvordan hans jevnaldrende reagerte på hans dristige uttalelse. Noen kan ha blitt inspirert, mens andre sannsynligvis følte seg true. Det gir mening. Revolusjonære ideer kommer ofte med motstand. Absolutt. Men mot er avgjørende for fremgang. Hans arv lærer oss om kraften til en sterk stemme. Her er Patrick Henry og frihetsånden han legemliggjorde. Leksjon 10. Omfavne individualitet. Jeg har tenkt på hvor unike vi alle er. Jeg er helt enig. Jeg er meg selv, og jeg er glad for at jeg er spesiell. Det er en fantastisk tankegang. Det er viktig å feire vår individualitet. Absolutt. Alle har noe som får dem til å skille seg ut. Jeg tror det kan være ganske bemyndigende å anerkjenne forskjellene våre. Ja, det hjelper oss å sette pris på hvem vi er, og hva vi bringer til verden. Du er spesiell også, vet du. Kreativiteten din skinner igjennom. Takk skal du ha. Det betyr mye å komme fra deg. Det er sant. Din evne til å tenke utenfor boksen inspirerer de rundt deg. Jeg setter pris på de hyggelige ordene dine. Hva anser du som din spesielle egenskap? Jeg vil si min entusiasme for å lære nye ting. Det er virkelig spesielt.
Du deler alltid interessante fakta og ideer. Jeg prøver å holde samtalene livlige. Hva med din lidenskap for kunst? Kunst lar meg uttrykke mine følelser og tanker kreativt. Det er en vakker måte å få kontakt med andre, helt sikkert. Og vi bidrar hver til verden på vår egen unike måte. Nøyaktig. Når vi omfavner oss selv, inspirerer vi andre til å gjøre det samme. La oss alltid minne hverandre om vår unikhet. Ja, her er for å feire våre spesielle egenskaper hver dag. Leksjon 11. Reisetips. Jeg har nettopp sjekket flyselskapets bagasjepolitikk. Og hva fant du ut? Ja, du kan ta med en stor pose, men vær forberedt på å oppbevare den ordentlig. Det er godt å vite. Hva mener de med lagre det riktig? De ønsker å sikre at den passer trygt i overliggende rom. Jeg skjønner! Det kan være ganske kaotisk hvis alle tar med store poser. Nøyaktig! Tenk deg kampen under ombordstigning. Rett! Det ville være som et spill Tetris der oppe. Jeg kan se for meg det nå. Alle prøver å skyve sekkene sine inn. Og de stakkars flyvertinnene. De må ha sett alt. Det er sant. De er som dommerne i bagasjekampene våre. Kanskje vi bør sikte på en mindre pose for å lette prosessen. En strålende idé. Det vil gjøre reisene våre så mye jevnere. I tillegg betyr mindre bagasje mer plass til suvenirer. Nøyaktig. Og det sparer kampen med å rulle en tung pose rundt. Tror du vi trenger å ta med noe spesielt til flyturen? En nakkepute hjelper alltid med komfort under lengre turer. Flott forslag! Jeg kan sovne nesten umiddelbart når jeg sitter. Det er en nyttig ferdighet. Jeg beundrer din evne til å slumre av. Takk skal du ha. Kanskje et koselig teppe ville være et godt tillegg også. Definitivt. Litt komfort går langt i lufta. Her er organisert pakking og en jevn reise. Ja! La oss forberede oss på å ta til himmelen med stil. Leksjon 12. Kunsten å koble til. Flott, så du er her med Mark. Ja, det er jeg. Jeg har lett etter deg overalt. Jeg må si at denne festivalen er ganske stor. Hvor vandret dere to bort? Vi utforsket de fantastiske skulpturene i det hjørnet. Skulpturene er imponerende. Fant du noe spesielt interessant? Absolutt. Det var en gigantisk skulptur av en fisk som fanget blikket mitt. En fisk? Det høres unikt ut. Er den laget av resirkulerte materialer? Det var det. Jeg setter pris på hvordan kunstnere bruker bærekraft i arbeidet sitt. Det er en fantastisk tilnærming. Kunst kan komme med så kraftige uttalelser om miljøet. Nøyaktig. Apropos kraftige, så jeg noen fantastiske malerier tidligere.
Virkelig? Hva handlet de om? Mange skildret scener av naturen, mens andre fortalte historier om samfunn og kultur. Så inspirerende. Kunst har en måte å formidle følelser og opplevelser på. Det gjør det virkelig. Jeg tror det forbinder mennesker med ulik bakgrunn. Og den forbindelsen er det som gjør denne festivalen spesiell. Ja! Jeg lurer på om Mark setter pris på kunstverket like mye som vi gjør. Jeg tror han gjør det. Han har en god smak for kunsten. Hvis vi bare kunne finne ham for å dele inntrykkene våre. La oss holde et øye. Jeg er sikker på at han er her et sted. Avtalt. Kanskje vi bør sjekke matbodene. Han kan prøve noe deilig. Utmerket idé. God mat og god kunst gir en perfekt dag. Leksjon 13. Å vokse grønt. Jeg er glad vi bestemte oss for å besøke dette hagesenteret. Ja, det er fantastisk her. Jeg elsker å være omgitt av naturen. Det er godt å vite. Hvor lang tid tar det vanligvis før planter vokser? Det varierer avhengig av plantetype, ikke sant? Absolutt. Noen planter kan spire i løpet av få dager. Andre kan ta uker eller måneder å utvikle seg. Jeg lurer på hvilke planter som vokser raskest. Jeg tror reddiker er blant de raskeste. De kan være klare om omtrent 3 uker. Det er imponerende. Jeg kan vurdere å dyrke dem. De gir en fin knase til salater også. Hva med urter? Hvor lang tid tar de vanligvis? Basilikum tar vanligvis omtrent 2 uker å spire. Perfekt! Friske urter ville forbedre matlagingen vår pent. Faktisk. Å lære tålmodighet er en del av hagereisen. Veldig sant. Det er fascinerende å se planter forvandle seg fra frø. Det er det sikkert. Hver dag bringer nye endringer og vekst. Jeg er spent bare på å tenke på det. Vi bør også vurdere å plante noen blomster for farge. Ja! Lyseblomster kan virkelig livne opp hagen. Jeg håper vi kan skape et vakkert, blomstrende rom sammen. Her er våre potensielle grønne tomler. Leksjon 14. Høsteventyr. Jeg husker at jeg gikk barbeint fra siderfabrikkene som jeg passerte som vanlig. Barfot? Det høres herlig ut, men litt dristig. Det var det. Det kjølige gresset føltes forfriskende mot føttene mine. Jeg kan forestille meg. Har du noen gang tråkket på noe skarpt? Et par ganger. Jeg lærte å se hvor jeg gikk. Det må ha gitt spenning til turene dine. Definitivt. Hvert steg var et eventyr i seg selv. Hva likte du mest med å besøke siderfabrikkene? Jeg elsket å smake på fersk eplesider rett fra pressen. Ingenting slår den første slurken med søt sider. Nøyaktig.
og lukten av nylagde smultringer var uimotståelig. De smultringene? Jeg kunne ikke motstå å sluke dem. Hva med deg? Hvilke barndomsminner har du fra høsten? Jeg husker at jeg plukket epler med familien min. Så gode tider. Det høres morsomt ut. Hadde du en favoritttype eple? Jeg elsket Honey Crisps. De er så søte og knasende. Flott valg. Jeg har alltid likt syrligheten til Granny Smith-epler. De er perfekte for baking. Har du noen gang laget eplepai? Å ja, vi hadde kakekonkurranser i familien min. Det høres morsomt ut. Var det noen hemmelige ingredienser? Min hemmelighet var å legge til en klype kanel for ekstra smak. Solid strategi. Jeg burde prøve det neste gang. Her er for å mimre om høsteventyrene våre. Leksjon 15. Kraften til vennlighet. Jeg var nylig vitne til noen utføre en tilfeldig handling av vennlighet. Å, virkelig? Det høres nydelig ut. Hva skjedde? En kvinne hjalp en eldre mann med å bære dagligvarer til bilen sin. Jeg er sikker på at det gjorde dagen hennes. Små bevegelser kan være så oppløftende. Faktisk, det minner meg om hvor kraftig vennlighet kan være. Absolutt. Disse små handlingene har ofte større innvirkning enn vi er klar over. Ja, de kan snu noens hele dag. Jeg har opplevd det selv. Det er utrolig hvordan et snilt ord kan løfte humøret ditt. Husker du sist noen var snill mot deg? Ja! En fremmed betalte en gang for kaffen min da jeg følte meg nede. Det er hjertevarmende. Det viser at vennlighet ikke kjenner noen grenser. Nettopp! Det oppmuntrer oss til å spre positivitet. Jeg tror det inspirerer andre til å betale det videre. Sikkert. Vennlighet kan skape en ringvirkning i samfunnene våre. Jeg vil innlemme mer tilfeldige handlinger av vennlighet i mitt daglige liv. Det er et fantastisk mål. Selv små bevegelser kan gjøre en forskjell. Som å legge igjen et muntert notat til noen eller hjelpe en nabo. Ja! Det kan være så enkelt som å tilby et smil. Her er å omfavne vennlighet og gjøre verden til et bedre sted. Leksjon 16. Utforske det ukjente. Har du lagt merke til hvor mange bøker og filmer som forteller historier om hvordan disse livsformene kan være? Ja! Det er fascinerende hvordan kreative sinn ser for seg livet utenfor planeten vår. Faktisk. Noen skildrer romvesener som vennlige følgesvenner, mens andre skildrer dem som trusler. Jeg lurer på hva som påvirker disse forskjellige perspektivene. Kanskje gjenspeiler det våre håp og frykt for det ukjente. Det gir mening. Vi frykter ofte det vi ikke forstår. Nøyaktig, men det er også optimistiske historier, som de ET og Kontakt. Begge er fantastiske.
De viser potensialet for vennskap og kommunikasjon. Og de fremhever ideen om at forståelse er viktig. Jeg setter pris på hvordan disse historiene inspirerer nysgjerrighet rundt universet. Ja! Har du lest noen nyere science fiction-romaner som skilte seg ut? Det var som jeg likte nylig, The Martian av Andy Weir. Det er spennende og humoristisk. Jeg har hørt om den. Blandingen av vitenskap og humor er spennende. Det holder deg engasjert mens du grubler over utfordringene ved å overleve. Jeg elsker historier som blander virkelighet med fantasi. Meg også. De strekker grensene for hva vi anser som mulig. Og de inspirerer fremtidige generasjoner til å utforske videre. Her er de uendelige mulighetene for liv utenfor jorden. Leksjon 17. Utforske Australia. Jeg har tenkt på turen til Australia. Yeah! Jeg kan ikke vente med å utforske. Sydney har en vakker havn som er en av de største i verden. Det er virkelig bemerkelsesverdig. Utsikten over Sydney Opera House fra havnen er ikonisk. Jeg har alltid drømt om å se det personlig. Du vil elske det. Atmosfæren nær vannet er levende og livlig. Apropos vakre steder, hva med Melbourne? Melbourne har mange vakre parker og hager. Jeg har hørt at Royal Botanic Gardens er fantastisk. De er et perfekt sted for en rolig spasertur eller en herlig piknik. Det høres fantastisk ut. Jeg gleder meg til å ta bilder av det frodige landskapet. Du vil få mange gode bilder. Parkene har fantastiske blomsterutstillinger. Jeg kan til og med ta tilbake noen bilder for å ramme inn hjemme. Det høres ut som en god idé. De vil minne oss om eventyrene våre. Også, har du sjekket ut den lokale matscenen i Melbourne? Ja, det er kjent for sin eklektiske matkultur. Noen favorittretter du vil prøve? Jeg vil prøve de berømte kjøttpaiene. De høres deilige ut. Og ikke glem kaffen. Melbourne er kjent for det. Kaffekulturen i Australia er imponerende. Jeg trenger å oppleve det fullt ut. Vi bør besøke lokale kaféer for å virkelig nyte atmosfæren. Absolutt. Her er for å utforske Sydney og Melbourne sammen. Ja, jeg er ivrig etter å skape varige minner i Australia. Leksjon 18. Fitness og moro. Jeg hørte deg spørre om treningstimer. Ja! Jeg er interessert i å finne en god treningsrutine. Vel, vi tilbyr yoga- og aerobic-klasser 2 ganger i uken. Det høres fantastisk ut. Hvilke dager holdes klassene? Yoga er på tirsdager og aerobic på torsdager. Perfekt. Jeg kunne bruke både avslapning og forfriskende treningsøkter. Nøyaktig. Yoga er flott for fleksibilitet og mindfulness. Og aerobic vil definitivt få hjertet mitt til å pumpe.
Ja, pluss det er en morsom måte å møte nye mennesker på. Det er sant. Gruppeklasser skaper ofte en sterk følelse av fellesskap. Har du prøvd yoga før? Jeg har! Det hjelper meg å håndtere stress og føle meg sentrert. Fantastisk! Jeg er sikker på at du vil like instruktøren vår. Jeg gleder meg til det. Hvordan er aerobic-klassen strukturert? Den kombinerer energisk musikk med morsom koreografi. Høres ut som en fin måte å svette på. Det er det, og du vil forbrenne ganske mange kalorier i prosessen. Jeg er spent på å bli med. Noen forslag til nybegynnere? Bare kom med et åpent sinn og klar til å ha det gøy. Jeg kan gjøre det. Jeg vil også huske å holde meg hydrert. Utmerket idé. Vann er viktig under treningsøktene. Jeg er nysgjerrig på å se hvordan begge klassene utfyller hverandre. De vil. Sammen skaper de en godt avrundet treningsrutine. Her er for å styrke både kropp og sinn. Ja. La oss omfavne en sunnere livsstil sammen. Leksjon 19. Værunnverker. Har du lagt merke til hvor raskt himmelen endrer retning? Ja! Det er fascinerende å se skyene bevege seg slik. Jeg lurer på hva som forårsaker disse endringene. Meteorologi kan være ganske komplisert. Faktisk. Værmannen kan advare folk hvis det er en sjanse for en orkan eller tornado. Det er avgjørende. Tidlige advarsler kan redde liv og eiendom. Absolutt. Det er utrolig hvordan teknologien har forbedret værvarslingen. For eksempel kan radarsystemer spore stormer og forutsi deres veier. Ja! Og satellittbilder viser oss samtidsutviklingen i atmosfæren. Kan du forestille deg hvor annerledes ting var uten denne teknologien? Det må ha vært utrolig utfordrende å advare folk den gangen. Veldig sant. Folk stolte på deres instinkter og lokale tegn. I dag har vi apper som varsler oss med bare ett trykk. Teknologi er virkelig bemerkelsesverdig. Det hjelper oss å holde oss informert og forberedt. Apropos forberedelser, hva tror du vi bør gjøre hvis en storm nærmer seg? Jeg tror det er viktig å ha et nødsett. Ja, ikke forgjengelig mat, vann og batterier er et must. Og vi bør holde oss oppdatert på varsler fra pålitelige kilder. Nøyaktig. Kunnskap er makt når det gjelder hardt vær. Her er å sette pris på værets underverk og vitenskapen bak det. Leksjon 20. Grunnleggende om matlaging. I dag skal vi fokusere på essensielle produkter og noen spiskammerstifter. Det høres fantastisk ut. La oss starte med frukt og grønnsaker. Absolutt. Ferske råvarer er grunnlaget for et sunt måltid. Hvilke typer frukt foreslår du at vi har for hånden? Jeg synes epler og bananer er flotte fordi de er allsidige og enkle å bruke.
Det er gode valg. Hva med grønnsaker? Gulrøtter og paprika er også fantastiske stifter. Jeg elsker paprika. De legger farge og knase til enhver tallerken. Nettopp, og gulrøtter er perfekte for snacks eller tilsetning til supper. Apropos supper, minner det deg om noen spesielle oppskrifter? Ja, en solid grønnsakssuppe kan lages med disse ingrediensene. Det høres deilig ut. Hvordan gjør vi disse ferske varene til en flott rett? Begynn med å sautere grønnsakene, tilsett deretter buljong og krydder. Enkelt nok. Jeg setter pris på oppskrifter som ikke tar for lang tid. Avtalt. Raske måltider kan fortsatt være næringsrike og smakfulle. Hva med spiskammerstifter? Hva skal vi holde på lager? Olivenolje, ris og hermetiske bønner er avgjørende. De er perfekte. De er enkle å innlemme i mange måltider. I tillegg kan de hjelpe oss med å piske opp et måltid på kort tid. Jeg elsker effektiv matlaging. Bør vi også inkludere urter og krydder? Absolutt. Tørkede urter som oregano og basilikum kan forbedre smakene sterkt. Dette blir til en fantastisk plan for matlagingseventyret vårt. Her er å gi næring til kroppen vår med ferske ingredienser. Leksjon 21. Håndtering av ansvar. Har du betalt regningene dine denne måneden? Ja, jeg var akkurat ferdig med det i går. Det er flott. Jeg føler meg alltid lettet når det er gjort. Absolutt. Det er tilfredsstillende å sjekke det fra listen. Hvordan holder du oversikt over alle utgiftene dine? Jeg bruker en budsjetteringsapp. Det holder alt organisert og enkelt å administrere. Det høres praktisk ut. Jeg må kanskje prøve det. Det er veldig nyttig. Du kan også angi påminnelser for hver regning. Det ville definitivt holde meg på sporet. Jeg glemmer ofte forfallsdatoene. Det skjer med de beste av oss. Hvilken metode bruker du vanligvis? Jeg stoler vanligvis på klistremerker rundt skrivebordet mitt. En klassisk tilnærming. Men det er kanskje ikke det mest effektive. Du har rett. Noen ganger overser jeg notatene helt. Har du noen gang prøvd automatiske betalinger? Ikke ennå. Jeg er litt nølende med det. Forståelig. Automatiske betalinger krever tillit til systemet. Det er sant. Men det kan forenkle ting, redusere sjansen for sene avgifter. Nøyaktig. I tillegg kan du alltid gjennomgå uttalelsene dine regelmessig. Det høres ut som et godt kompromiss. Jeg kan gi det en sjanse. Bare sørg for at du har nok penger på kontoen din hver måned. Ja, det er viktig for å unngå uventede overraskelser. Her er en mer effektiv regningshåndtering. Ja, måtte vi begge overvinne vårt månedlige ansvar. Leksjon 22. Problemløsningsstrategier.
Jeg tror det er viktig å oppmuntre elevene til å tenke på løsninger på problemene sine. Absolutt. Å gi dem mulighet til idédugnad kan fremme kreativitet. Ja! Jeg foreslår ofte at de skriver ned ideene sine, uansett hvor små. Det er en smart tilnærming. Skriving kan tydeliggjøre tankene deres. Men hva om de gjør feil i problemløsningsprosessen? Feil er en naturlig del av læring. De bør se på dem som muligheter. Nøyaktig. Hver feil kan lære en verdifull leksjon. Noen ganger oppstår de beste funnene fra feil, ikke sant? Faktisk, å oppmuntre til en positiv holdning til feil er avgjørende. Jeg minner ofte elevene om at selv store oppfinnere møtte feil. Strålende. Berømte skikkelser som Thomas Edison sa, «Jeg har ikke sviktet. Jeg har nettopp funnet 10 000 måter som ikke vil fungere.» Det illustrerer perfekt kraften i utholdenhet. Jeg tror studentene skal føle seg trygge på å utforske ideene sine. Et støttende miljø lar dem ta risiko uten frykt. Det er sant. De kan lære å analysere hva som fungerte og hva som ikke gjorde det. Det bygger deres kritiske tenkningsevner. Og det forbereder dem på virkelige utfordringer de kan møte. Her er for å fremme motstandskraft og problemløsning hos våre fremtidige ledere. Ja, la oss inspirere dem til å omfavne reisen.